Nå skal jeg spise litt sånn nudler, som jeg har sånn risnudler, som er litt sånn vietnamesisk. Jeg var en tur i Sverige i sted, så jeg kjøpte sånn, hva heter det for noe? Griseben, griseskank, ja, noe sånt noe. Så da skal jeg vise det. Er det de nudlene, risnudlene med gulrøtter og reker, så store reker. Så er det kjøttet her, og reker. Og selvfølgelig fiskesaus med chili oppi. Iste. Og sriracha, som er en must når du spiser nudelsuppe. Bare riste litt på den. Sånn. Sånn det blir. Sånn. Jeg er så sulten. Jeg er så sulten. Skal vi se, skal jeg smake på vannet? Det var sterk. Men det var perfekt. Skal vi se her. Jeg må suge ut den safta. Kaste skall oppi her. Så dypper jeg inn på den der fiskesausen. Og koriander. Ikke noen sånne spønnespirer da. Nå tar jeg med. Kjempegodt. Skal dyppe det der kjøttet her oppi fiskesausen.
Sånn griseben eller grisknoppel. Kjøper jeg som regel i Sverige, fordi at det er billig der. Så jeg kunne jo egentlig mata en hel landsby med det her. Til mye betalte jeg. En sånn pakke med det kjøttbenet. 40 kroner. Og jeg ble supermett av det også. Det er så varmt. Men det er så godt. Det er kjempegodt. Liksom så enkelt. Koke opp det. Ta salt og pepper.
De rekene her var egentlig veldig store, men så kunne bare i vannet. Jeg tror de er overkokte. Det er jo gøy. Biten her er god. Jeg har sånn tygg imot da. Og det elsker jeg. Oi. Den drypper. Så setter jeg fast i tennene. Dere vet at jeg tror det er i Japan, eller i Korea eller noe sånt. Så er det sånn, hvis du ikke slurper når du spiser nudelsuppe, så betyr det at du ikke liker maten. Og så ekstra slurping jeg gjør, jo større sjanse for at jeg, eller ikke større sjanse, jo bedre liker jeg maten. Så må jeg slurpe. Varmt, og så er det sterkt. Jeg elsker delvis sterk mat da. Jeg har begrenset hvor sterkt jeg spiser, for jeg får så vondt i magen min. Men jeg synes det er kjempegodt. Jeg spiser sterk mat da.
Må ta... De løsner veldig fort, og skjellene her, så jeg tror de er veldig overkokte. Jeg skal ikke ha det så lenge inni gryta. Det så passer så godt å spise med gris, hvis du skal si på den måten her, reker. Jeg vet ikke hva det er, men den kombinasjonen der kjempegodt. Det er faktisk første gang jeg prøver denne type nudler her. Risnudler her. De er sånn like tjukke som spagetti. Så jeg tror de skulle ha kokt litt lenger, for meg er litt al dente. Men det var godt da. Det var kjempegodt. Likte det. Ta den siste. Sånn. Nå er jeg kommet. Takk for meg.